Hei, alle sammen. Nå vil jeg at dere skal se på det Alex her sier i et par minutter bare. Og så skal jeg gå over til noe annet, og så skal jeg vise dere en ting. Jeg vil at dere holder dere på, og så hører hva han sier, og så holder dere på, så skal jeg vise dere noe sprøtt noe på slutten her. That said, Obama is preparing to announce military action, cyber attacks, and new sanctions any day now against Russia in an attempt to create a huge diplomatic crisis ahead of President Trump getting into office. And I've got to tell you, Obama's acting like they never intend for Trump to get into office. The shoot down clearly with a surface-to-air missile of the Russian airliner. That's three they've shot down the last year and a half. And then, of course, ISIS releases videos of them firing the missiles. Russia keeps saying it's not terror because Russia doesn't want to be drawn into a larger war with NATO. The killing of the Russian ambassador, other diplomats, now the killing of one of the top people in NATO yesterday, executed in Belgium on the side of the street. This Cold War is starting to go hot. Russia just signed a deal with Turkey and with Syria for peace. This has the globalists in Saudi Arabia very upset. They plan to topple that nation. That's why Obama's gone next level. Regardless of what you think about Israel, this is meant to destabilize the world and cause a large Middle East war that will kill the economy. Bare minimum, could lead to a nuclear war. If anyone's successful, Israel's stated operation is the Samson option to nuke all of their enemies if Israel begins to fall. That means if Jerusalem and Tel Aviv and other areas are being overrun and if military bases are being overrun, Israel has a total commitment in the Mediterranean and in the Persian Gulf to have their submarines surface and fire short, medium, and long range ballistic missiles and cruise missiles. 400 is the old number. The word is Israel has 600 modern hydrogen bombs, hydrogen warheads. Give you an example of what a modern weapon system does. It's between 50 and 200 times stronger than the A-bombs that were dropped on Hiroshima and Nagasaki. And if the fallout cloud comes your way, you are going to be dying in a couple days of excruciating pain as all of your fast-growing cells die and blood pours out of every orifice. Of course, the Bible says that World War III will begin in Israel and will start in Syria. It appears Obama is trying to make that happen. Ok, da stopper vi, og så skal jeg vise dere et par ting her. Først så har vi i august der nå, Jerusalem Post, ja, som driver av Jerusalem Post, folkens, som driver og prater om han. Han jeg kaller for Lille Satan, vet du. Se på det trynet. Det er greit å bli gammel, vet du hvor gammel er han? Snart 100 år er han nå. Jeg skal ikke si noe, vi vet jo hva som skjer rundt omkring med barn og sånt, men dere, er ikke sant? Dere har jo sett nå under valgkampen og sånn, ja, hvordan disse folka opererer nå da. De tar alltid og snur ting på huet, ikke sant? Det de gjør, skylder dem på motstanderen. Og sånne type ting. Altså, de inverserer verden da. Så derfor så skal jeg bare vise dere et par ting her. Skal vi se på et par vers her fra Bibelen? Skal vi se. Vi kan begynne med den. Kan jeg jo ta. Hvis jeg kan få King James her, ja.
sikkert at det at dere snur ting opp ned skal være like verdsatt som leira til en pottemaker, ikke sant? Og så er det også litt om sånt, noe sånt skal han som har blitt lagd si til han som har lagd den at han lagde meg ikke. Og så kan vi se på en annen her. Dere må skjønner dere, folkens, hvordan disse folka tenker. De snur alt, det er det jeg har lært da, etter 10 år nå snart, med studier på disse folka. De snur alt på huet. Denne her er ganske fin. For, dette er altså 9 da, så ok, så hvis vi tar den. Hvis vi ser da på 9'eren der, så... Og så her snakker jo, dette er jo en salme, så det er David. David, skal vi kan jo se etter. Ja, det er David som snakker om sjelen sin og priser Herren, ikke sant? Og de snakker om de onde, om at Gud må hjelpe den. Hjelpe David. For fadergud, da, eller javegud, eller hva du vil kalle den, tar vare på de fremmede. Han forløser de faderløse og enkene, men veien til de onde snur han opp ned. Ok. Husker dere, folkens? Når de korsfestet, når Peter skulle korsfestes, så var det ikke det at de ville så gjerne korsfesten opp ned. Peter insisterte jo på å bli korsfestet opp ned. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg er innpå her sånn nå, sånn fullstendig, bortsett fra at jeg vet jo det, at Satan, den onde, hva du velger å kalle den da, Lucifer, han snur alltid ting opp ned, ikke sant? Han, ja, det er liksom det han gjør, han snur alt opp ned, og gjerne... Tar det som er på høyre sida og putter det til venstre sida, altså opp, ned og baklengs da. Det er jo kanskje noen av dere som har hørt på disse, når dere hører på disse pop. Når vi hadde gamle vinylplater og sånn, vet du. Ja, ok, da skal vi videre og se om vi finner noe mer. For her, altså den siste salmen var det spesielt de onde. Som kommer til å bli snudd opp ned. Men. Skal vi se hva det står her da? King James, jeg bruker den her sånn. Altså dumheten til en mann da. Perverserer hans vei, ikke sant? Og hjertet hans. Spytter da mot Gud, jeg vet ikke, det er en sånn rar oversettelse dette her. Vent litt da, jeg skal gjøre sånn. Ja. Kanskje jeg tok feil. Men uansett. Så skal jeg ta nå. Du husker hva han sa om Jerusalem? I Job så snakker man at... Ikke sant? Hva er det som skjer i Job? I Job så tillater jo Gud at Satan driver av og tester Job på alle mulige slags måter. Og han får jo lov til å gjøre alt mulig rart med. Bortsett fra å skade Job selv. Og så står det her, vit nå at Gud snur meg opp ned, hans nett er snudd mot meg. Og mange ganger så leser du i disse salmene, spesielt en av, jeg tror det er den der 24 eller 29 kanskje, den der at du snur ting opp ned da, så viser det seg at et av ordene der betyr en snare, folkens, hva er det den gjør?
Den tar tak i byttet, den. Og så flipper den deg rundt, ikke sant? Og så, sånn at du henger opp ned. Skjønner du hva jeg mener? Nå skal vi ta et søk her. Skal vi se. A cup. Oh, trembling. Jeg har altså noe annet når det gjelder Bibelen og den der Targum Jonathan. Altså det som egentlig burde stått i de første mosebøkene når Eva spiser av eple og sånn. Eller frukten, er mer riktig å si. Som jeg skal lage video om i natt eller i morgen. Jeg må sove litt også. Som dere kommer til å... Haka deres kommer til å dette langt ned på ja, tredje knapphøl. Skal vi se her. Det er Zechariah som sier. Og han sier, vi putter på den, så slipper vi å lese alle versjoner på en gang. Byrden av ordet til Gud av Israel, ikke sant? Skal vi se. Vi har noen kapp og tremling. Ja, ikke sant? Her står det om Jesus. De skal helle opp på huset til David og på beboerne i Jerusalem. Ånden av nåde og av supplikering. Og de skal se på meg som de stakk høl i. Det er profeti om Jesus. Men uansett, la oss finne noen andre her. Just en navn, går det til annet dette der? Jo, her. Se, jeg vil gjøre Jerusalem til en kopp med skjelbing, da. Det betyr vel egentlig, ja, vi kan jo se hva det betyr. Da får vi kutte det opp allikevel, da. Får vi se her. Byrden, ja, byrden av ordet, det er sikkert noe sånn, tabar, ja, ok, av Yahweh, tenker jeg, ja, eller Jehova, som de sier, av Israel, eller Jezreel, sier Yahweh, som strekker ut, ja, men nå skulle vi jo ha den cup of trembling, da, det var det som var pointet, ja, der kommer den. Bare dra den litt opp på skjermen for dere. Se! Jeg vil gjøre Jerusalem, som betyr fundament av fred, en kopp, altså en basin, et basseng da, av reeling, altså at du, samme som en full mann da, når du vingler frem og tilbake, så må vi gjøre Jerusalem til en kopp med vingling da, eller med skjelving, eller ja, kall det hva du vil. Og hvem skal han gjøre det mot? Mot alle folket rundt omkring, og når de skal være i, altså når de skal være beleiret, både mot sønnen av Jakob, betyr det det. Altså Juda da. Og ja, det samme. Og ja, Jerusalem. Så det kommer til å være imot Juda og imot Jerusalem. Er det noen som fremdeles lurer på hvem dette her er? Og så skal vi se på en annen ting her. Tenk dere nå Aleppo og Damaskus og Syria da. Boom. King James.
Byrden til Damaskus. Se, Damaskus er tatt vekk fra å være en by, og er blitt en ruinhaug. Ok, jeg har sett bilder av Damaskus, ja, altså. Ser ut som det er en ruinhaug nå. Forstå en ting, folkens. Jeg har studert profeti i cirka 8 år. Veldig intenst har jeg studert i de siste 5 cirka, da. Sånn nesten hver dag. Konsumert meg nesten. Så jeg begynner å skjønne en god del, og veldig mange bøker som... Altså, alle er så hektet opp i det nye testamentet at alle svarene er der. Nei, de er ikke det. For det, la meg si det på en sånn måte da. Gamle testamentet og det nye testamentet er 2 bøker som peker mot hverandre, og de peker mot en hendelse, og den hendelsen, det er Jesus Kristus på korset. Jesus Kristus, sønn av Gud, eller Gud manifestert på jord, som kommer og offret seg selv, tok på seg syndene til verden, for det er ingen kommer ut, altså, du kommer ikke ustraffet med noe. Hvis noen stjeler noe fra deg, så er det alltid noen som får en straff for det. Selv om tjuven kommer unna, så er det en slags form for straff for han som ble fratatt tingen, skjønner du hva jeg mener? Så Gud vet at noen må bli straffet. Nå skal vi se da, på hva er det de babler om når de hele tiden prater om cyberattacks, ikke sant? Cyberattack ditt og cyberattack that. Og alle skylder på, altså, selv sånn som han obersten her, blir jo nå beskyldt for å være KGB-agenter, og det er helt latterlig, og i Sverige så driver de med dette. Lærer ungene og bøye seg ned og be og sånn. Hør her, folkens, vi som kristne da, vet jo det, at hva er det djevelen trenger? Han trenger en åpning. Når folk tar den der shahadaden, som det heter, når de sier jeg sverger troskap til sånn og sånn og sånn, eller hva det nå er da, den der, ikke sant? Den er trosresitasjonen da, som islam gjør. Så har du gitt en djevelen en åpning. Jeg bare advarer dere, bare sånn at dere er klar over det. Jeg skal bare kjapt gå inn og gå gjennom litt her. Jeg er ikke sikker på om denne her er ekte, faktisk. Men det kan dere finne ut av selv. 14-åring som har blitt arrestert nå med en ryggsekk full av bomber. Skjønner dere ikke, folkens? Dere som enda ikke har skjønt det, og dere som skjønner det, se til svarte nøkken av gitt, og hjelp til dere å få del denne informasjonen, få det ut, sånn at folk får greie på det. Nå er det nemlig nok. Dette er seierskartet, det reelle seierskartet til Trump. Hun dama der. Bare løgn, folkens. Bare løgn. Ja, var det noe mer da? Jeg tykkte, jo, han er jo bekymret nå, for han vet jo at, som Alex sa, at det blir en presset for langt ut. Så har de 600 hydrogenbomber, en hydrogenbombe, folkens. Hvis én går av, så kommer det til å gå mange. Jeg bare gjør det helt klart for dere. Hvis ikke dere forstår det, så er dere dumme. Altså, da tenker de ikke så veldig langt, da. Altså, da... Jeg er litt sånn både velsignet og forbannet med det at jeg tenker alltid mange skritt fremover. Fordi jeg... Det er bare sånn jeg er. Så hør gjerne... Selv om... Jeg er ikke noe glad i han, jeg. Mer enn jeg er glad i Putin... For jeg er ikke noe glad i noen av disse politikerne, jeg skriver helt ærlig, for de driver av spill med oss, de driver av lure vår stadigvæk. Når det er godt for den ene, så gjør dem noe dumt, ondt noe da. Når det er bra for en annen, så gjør den det. Jeg mener sånn som Erna er et glimrende eksempel, når han tok imot Poroshenko her forleden. Jeg mener Poroshenko bedriver krig mot egen befolkning, folkens. Hva kaller vi det da? Etnisk rensing kaller vi det.
Dette her er vi lever i en verden nå som er helt på kanten av krig, og han Obama kommer til å gjøre altså de siste mange er 25 dager er noen igjen. Kommer til å være de mest sprøeste dagene dere i hele deres liv, og dere som ikke har våknet til det. Woo! Dere går glipp av livet, altså freaking jeg, altså det er helt sprøtt. Men ok, god jul, sier jeg til dere når dere våkner, og dere kommer til å få sjokk. Går dette her feil? Dere kommer til å bli så skremt. Tror meg. Dere kommer til å bli så skremt at dere kommer til å, ja, ja. Og da trenger du ikke komme til meg, altså, og begynne å prøve å robbe meg for mat og eller hva som helst. Men uansett da, var det noe mer, var ikke noe mer, nei, det var ikke noe særlig mer. Så derfor så skal vi se hvor mye Russland angriper med cyberattacks. Skal vi se da. Her sånn står det, en liste, og det viser det. Ja, kan du, kanskje vi skal oppdatere den. Sånn, her kan du se. Her, altså, bare for å, dere som ikke, for at jeg snakker, altså, ærlig talt, jeg blir litt opp i dunsel med folk, men jeg snakker, altså, det hender jeg snakker med folk, spesielt folk som bor borti her, vet du, som ikke vet hvor på kartet de er, hvis du viser dem en globus. Jeg tuller ikke med det engang. Men, pointet da, er at dette her, dette svære, verdens største landet her, ikke sant, som jeg sirkler nå da, det er Russland, ikke sant? Og de prikkene vi ser her, det er angrep som kommer ut eller inn. Du ser hvem vei de har gått da. Her er noen som har angrepet ut. Ja, alle har angrepet ut, ser det ut som. Ja, det vet vi ikke helt da. Men pointet her er at russeren er ikke en eneste prikk på. De har ikke angripet noen, den folkens. Og de vet at hvis de gjør det, så blir de kanskje satt krig mot, altså ført krig mot dem. Jeg snakker om raketter og sånne typer krig, altså. Ikke bare sånn cyberkrig, men ordentlig krig. Jeg vet ikke hva som har gått an å si her nå. Her ser du det i live time da, og jeg spør dere, hvor er angrepene kommer, og du ser til og med de driver og angriper seg selv, og Kina er veldig aktiv, USA er veldig aktiv, hvem er det som er høyest på listene her sånn? Det er Kina, det er USA. Hvem er det som blir angripet? Det er USA, og det er Emiratene, UAE, ikke sant? Jeg har sagt til dere, UAE er en av dem som sponsorer ISIS. Qatar er en annen, Saudi er en til. Backa Obama og demokraten da, rett og slett. Mange av dem i hvert fall. Men ser du noe angrep ut fra Russland her? Ser du noe ut fra Norge? Nei. Disse forskjellige fargene er forskjellige alvorlighetsgrader, forskjellige typer angrep, om det er et DDoS-angrep, om det er et phishing-angrep, om det er, alle disse, om det er spionware, malware, alt mulig av sånt noe. Og den forteller til og med hvor det kom fra, og du kan finne IP-adresser og litt av hvert sånt noe snacks her, hvis du gidder å gjøre en jobb. Jeg gir blaffen i dette greiene, altså. Der kom det ett ut ifra Moskva. Det ser ut som Moskva. Ja. En annen ting da, når det gjelder Bibel og profeti, som jeg vil si til dere, som jeg klarer ikke å få dere til å skjønne, ja, altså at russeren ikke er den der Gog som dere babler om hele tiden.
For vi ser, her kan vi jo se, her har vi Israel. Hvis du trekker deg rett linje opp nord, hva er landet som er nord for Israel? Det er Tyrkia det. Hvis du trekker deg rett linje nord, så er det så vidt du toucher Russland. Russland som er så stort, hadde ikke vært litt mer normalt da, at du liksom hadde, skjønner hva jeg mener? Nei, og ikke nok med det, men hvis du tar geografisk Nordpol, så er linja noe sånt, noe som dette her. Altså han så vidt går innom. Så, det må jeg ljuge til dere, folkens. Ikke nok med det, men navnene da, Tubal, Meshek, Togarma, ja, alle de navnene der da, Rosh, som de sier her, å, det er Rosh, det er Russland, ikke sant? Har du hørt på maken? Snakk om søpplete hermeneutikk. Hermeneutikk er bare sånn fancy navn for teori innom tolkning. Men uansett, amerikanerne angriper seg selv, det er en krig, folkens, en intern strid. Og akkurat nå så foregår den mellom etablissemanget og de folka som fremdeles har et godt hjerte i det landet, som er på Trumps side, som vil at vi ikke skal ha tredje verdenskrig, eller en stor regional krig i Midtøsten, for eksempel. For, som sagt, jeg viste dere, Jerusalem, alt dreier seg om Jerusalem, gjør ikke det? Uansett hvordan du snur og vender på det, den atomavtalen med Iran dreide seg om Jerusalem, eller Israel, da. Og Israel er den tempelhøyden, den lille knausen. Det er derfor muslimene ikke gir seg, folkens. De skal ha den knausen, fordi de skal nekte kristne og jøder å gå der opp og tilbe. That's it. Og hvem er det som står bak alt dette her? Jeg bare peker på kartet, ja, altså. Skal vi se, er ikke det riktig, ja? Jeg kan si det, ja. Saudi-Arabia! Fordi vi, resten av nasjonen, også har du en oppi her også, som er komponent nummer to, skal vi se, hvor er Italien da? Blir oppi her omtrent da. Fordi, det vet vi, er en av komponentene. Jeg kan ikke skjønne at dette her, som folk sier, USA er annet, liksom. Nei, folkens. Det er ikke det. Hvis du skal få USA inn i bibelprofeti, så må du allegorisere noe alvorlig. Og ikke nok med det. Men Bibelen her er, ok, når det gjelder endetiden og sånn, så er det jo globalt. Men det er en historie. Og historien foregår i dette området her. Se hvem som angriper. De angriper hverandre innad. Og det er Kina som angriper. Det er Kina som... Se på alle de prikkene. Det er Kina som angriper. Og vi vet at det er spenning her nede også nå, vet du. I dette havet her nede nå. For de bygger jo falske øyer, eller kunstige øyer og masse sånt nå. Ja. Og så ser vi jo maktsenteret da i... Europa blir treffet ganske hardt, det vil si her. Og det blir også treffet fra USA. Nei, vet du hva? Vi lever, jeg sier det, altså, folkens. Jeg var en heden før, ja. Altså, det vil si, jeg var ikke heden, men jeg var en utroende. Jeg trodde ikke på noe. Jeg visste ikke om Gud fantes, så jeg brød meg ikke noe om det. Jeg likte damer, jeg likte å ha det gøy, jeg likte å gjøre som jeg ville. Gjøre det. Følge det jeg ville. Det gikk gærlig. Veldig gærlig til slutt. Helt til det gikk så gærlig at jeg møtte veggen, for det, jeg skal ikke si det, det skjedde så, det var død og elendighet rundt meg. Så jeg møtte veggen, gikk rett ned på knea, og så møtte jeg Gud. Jeg tørte ikke å se på noen, jeg bare visste at han var det. Fra den dagen, så har alt snudd seg. 2 måneder senere så hadde jeg ikke noen flere laster og sånn. Alt var
Bortsett fra at jeg har en del skavanker og sånn fra det livet jeg har levd. Men jeg overlevde noe som bare en av tusen overlever. Sånn, det er statistikken på det. Så jeg er ikke noe svagt menneske, bare så det er sagt. Og så har jeg et godt hue på skuldre. Og så er jeg ikke så redd for hva folk bryr, altså hva folk tror om meg, hva folk syns om meg. Det er derfor jeg forteller dere alt, vet du. Sannheten, selv om det er flaut og sånn. Dere tenker sikkert også. Jeg hørte det i begynnelsen, så hørte jeg mange folk sa, ja, du har brettet ut av dine problemer. Nei, det er ikke det jeg gjør. Jeg bare forteller verden, jeg, hvor usel jeg var, hvor ynkelig jeg var, hvor stolt jeg var, når jeg var sånn som det dere var, vet du. Så prater jeg til dem nå. Når dere tror dere kan alt og vet alt, og i deres stolthet driver og hyller dere selv opp, og ikke nok med det, men dere er så frekke også, at dere driver og kaller folk navn, i stedet for å bare snakke med dem, debattere med dem, diskutere med dem. Alle folk som er bøller, folkens, de er alltid svake. Jeg har dealet med bøller i hele mitt liv nesten, bortsett fra frem til 10-årene. For jeg hadde en lykkelig oppvekst. Men jeg ser svært få angrep utifra Russland, altså det må jeg si. Jeg ser ingen, jeg har sett ett på den tiden vi har pratet sammen her nå. Eller jeg har pratet til dere. Nå er vi oppe i en halvtime her, så jeg skal ikke kjede dere. Jeg vil bare at dere skal forstå, folkens, at på grunn av dette her, at vi har to faksjoner nå, en etablissemangsfaksjon som har jobbet mot å få til et verdenssystem i, jeg vil si, en annen verdenskrig, i hvert fall hvis ikke lenger. Der ble de angripet faktisk, tror jeg. Ja, det ble angripet fra USA og Kina. Der ble vi treffet godt, gitt, fra Kina. Men uansett, de har planlagt noen verdensregjeringer, Trump, som bare er glad i landet sitt, og som er en patriot, han er nå blitt et offer for, det, for de angrepene. Den prøver å diskreditere den på alle mulige lags, den prøver å ta fram valg, prøver å si at den ikke har vinnet den populære stemmen, prøver å ta fra den, den der electoral college-greiene. Alle mulige slags. Så, hør her nå. Dette er det jeg vil at dere skal tenke på i fremtiden nå. De kommer til nå å rampe opp de siste dagene han er. De kommer til å gjøre alt de kan for å gå etter dem som snakker sannheten. Det kan hende i og med at FN eller noe nå er det som har kontroll over nettet. De ga jo fra seg kontroll. Så er det vi som forteller dere sannheten som kan komme til å bli sensurert mye. Jeg har allerede merket det, folkens. Sånn som den videoen når, brant i, når ISIS brant de to tyrkerne. Den gikk ikke an å laste opp en gang før jeg triksa litt med den. Gjorde den om litt. Det vil si, jeg tok den opp på nytt. Jeg tok opp over den. Og så pratet jeg litt over noe sånt. Da klarte ikke algoritmene til Facebook å finne. Så da klarte jeg å få lastet den opp. Jeg lastet den også opp til YouTube. Den fjernet den etter en halvtime og ga meg en strike. Det, en strike er det da, at får jeg to strikes til på 3 måneder da, så sletter de kontoen min. Så vi er under sterk sensor nå, under sterke angrep da. Alle dem som prøver å fortelle dere hva som skjer, og det, verden har aldri før, Kuba-krisa er bare en sånn pygme i forhold. Det er mye verre nå, altså folkens. Fram til han kommer til makten, og selv etter det, så vil det være, for han kommer til å etterlate seg rester av sitt byråkrati i Trump-byråkratiet, for å si det sånn. I departementer og det ene og det andre. Så, men se etter det, folkens. Forvent dere at de kommer til å prøve å starte kriger. De har allerede, sånn som disse drapene, disse ambassadørene. Men tror dere det er, da? Jeg bare ber dere om å bruke huet, altså. Disse nedskytingene, disse russiske flyene og helikopterer. Hvorfor tror du de gjør dette her? Det som ble skutt ned nå nylig, hvor han ene tweetet ut og sa,
synd det ikke var et fullt fly med soldater, da, russiske soldater, at det bare var 90 og ikke 180, eller jeg husker ikke eksakt tall, ja, men... Og dette her, for dem lov til å si, hadde jeg sagt noe, hadde jeg oppfordret, eller bare hintet til noe lignende, folkens, så hadde PST kommet med maskinpistoler her på døra hvis jeg hadde oppfordret til vold. Bare så dere er klar over det. Dette er latterlig. Vi er under et sterkt angrep, og det som gjør at vi er så, at det er så farlig for alle sider, begge sider, er fordi dem som er i systemet, de vet fremdeles ikke, de har enda ikke skjønt hvem det er som kommer til å seire. Ikke sant? Derfor, der ble Russland angripet, derfor så kommer de til å bare rampe opp, ble angripet en gang til av Kina. De kommer bare til å dra dette her mer og mer opp. Det kommer til å bli som det står i Bibelen, at det er som fødselssmerter. Og hva gjør fødselssmerter? Det begynner, og så blir det verre og verre og verre og verre. Ja. Jeg sier ikke at det er der vi er nå, men jeg bare beskriver dere. Se, det er jo russeren som blir hacka her. Det er jo ikke... Se hvor kom den fra? Får jeg ikke tørt sånn nå, eller? Han kom fra USA. Jeg vet ikke hva som har skjedd her. Jeg har kanskje trøkt på noe. Men uansett, da gir jeg meg for denne videoen her. Jerusalem skal bli en kopp av skjelving. Og Damaskus skal bli en ruinhaug. Yes, folkens. Jeg tror ikke vi er helt der ennå, for jeg tror det er fremdeles noen bygninger og sånn igjen i Damaskus, men det er ikke så langt ifra, som folkens. Så hvis det blir en regional, hvis han klarer, sånn som Roosevelt, vet du, klarte å starte en krig, ikke sant, før hans termin, siste termin gikk ut, så han fikk en tredje termin. Det er det Obama gjør nå, og vi er i ekstrem stor fare når det gjelder kjernefysisk krig, da. Skal vi se, skal jeg bare ta... Når vi snakker om atombomber, da. Så kan vi høre hva Zechariah sier, da. Hvis du finner... Ja, skal vi se. Ja, kom rett frem med en gang. Kan vi jo bare... Ja, ok. Vi kan bla nedover, da. For her står det... Og dette skal være plagen, altså samme som en epidemi, ikke sant? Som ved Fadergud eller Herren Gud vil sende, da, eller slå jo, alle folka som har slåss mot Jerusalem. Jeg kan ta dem inn i skrifter, ja, altså hvor de sier navnet til dem som vil slåss mot Israel. Og jeg kan si det så mye som så, da, at de... omkranser Jerusalem og Saudi-Arabia. Persia, altså det vil si Iran, er faktisk ikke nevnt, bortsett fra kanskje vestlige delen av det, hvis vi skal ta det sånn rent geografisk sett. Men ok, hva er det står? Kjøttet deres, altså kjøtt og blod, da, skal konsumeres vekk mens de står på sine føtter. Og deres øyer skal konsumeres vekk i sine øyehul, og tungene deres skal konsumere vekk i deres munn. Og dette skal skje mens de står på, altså oppreist på sine føtter. Wow. Er ikke det atombomba? Så er det ingenting som er. Ok. Da tror jeg sier takk for meg. Jeg fikk inn denne her fra Facebook-venista. Se, her er lista da. Det kan dere gå inn og sikre på selv. Over etniske nordmenn som har blitt drept av innvandrere siden 1988. Og når du ser på det, så ser du at frekvensen bare øker og øker og øker og øker. Hadde vi hatt med de siste
3 åra òg, så hadde det sikkert vært en hel bunch. For de siste 3 åra så har det jo vært helt latterlig mange. Så forstå, folkens, at dette her påvirker oss nå. Ikke bare sånn Altså, nå er det på tide å reagere her, altså. Og vise deres misnøye overfor politisk kode 291 og noen hemmeligholdninga til dem i maktstrukturen som er livredd, vet du, for den har verdensordenen, liksom, som vil ha verdensregjering. Det er derfor Erna tar imot Porosjenko og sånn, vet du, og gjør masse sånne syke, immoralske ting. Det er derfor Saudi-Arabia blir valgt inn 2 ganger på rad for å være sjefer for FNs menneskerettighetsråd. Jeg sier bare én ting, ja, altså. Og det er også bibelsk. Skal vi se. Kan du søke, Harry? Fikk jeg ikke noe på den, altså? Ok, det er noen problemer med oppbygginga. Men Daniel sier i hvert fall det, at med fred Da snakker han om denne endetidsfiguren da, som vil komme inn på slutten av tida og lage spetakkel. Med fred vil han drepe mange. Så med fred så kommer han til å ta livet av mange. Og hva er FNs charter sier for noe? Vi vil forene verden i fred, sier han. Ja. Jeg merker det. Jeg ser også metodene dere bruker. Hva er det som skjer med den maskinen? Ja, vanskelig å vite. Et eller annet der. Men nå begynner det å bli kjedelig å koble til, sier jeg. Det skjer jo ikke noe, jo. Nei. Samme. Jeg kutter den her da, folkens. Nå må dere begynne å våkne opp til alle disse tingene her. Dette er veldig, veldig spennende, og det er helt sykelig farlig. Og dere er nødt til å forstå hva som skjer. Dere kan ikke gå rundt. Jeg skjønner at dere lever deres daglige liv og ikke sant at og det må vi jo, for vi må jo leve, ikke sant? Men dere kan ikke slutte å Ja, altså, jeg mener, når dere spiller sånne spill med oss som dette her. Skal jeg bare prøve Shall destroy many, da. Det må jo gå. Nei. Ja. Skal vi se. Ja, det er latterlig, vet du. Ja, ok, vi prøver her da på 8 først. Altså, han får en visjon, ikke sant? Og han kikker på denne visjonen, og denne rammen her, da, det er Alexander, ikke sant, som Ja, og ingen klarte å stå foran og erobra hele verden, ikke sant? Hele verden! Ja. Og han møtte en annen sånn geitebukk, da, som hadde 2 horn. Det var Medio-Persia, det, vet du. Darius og Cyrus som erobra Babylon uten et slag, ikke sant? Og det ene hornet var tilfeldigvis også større enn det andre. Ja, for det Darius hadde jo mindre makt enn Cyrus. Darius var jo sånn derre undersått konge. Skjønner du hva jeg mener? Sånn. Ja. Så her forteller jeg, men jeg forteller også det at dette lille hornet, da, det vokste så er stort sør og nord, og, ikke sant, selv mot Jerusalem, og det stemmer jo. Og hva skjedde når Alexander kom til Jerusalem? Det skjedde det samme som når
Cyrus kom til Babylon, bare at prester da i Jerusalem, men Daniel kom ut og viste en Isaiah, hvor Isaiah hadde skrivet om henne og til og med nevnt Cyrus med navn 350 år før Cyrus var født. Det stod, jeg ga deg et navn, skriver Jesus, eller nei, Gud da. Gud, ja, Jesus er jo Gud, så, ja. Jeg ga deg et navn, jeg ga deg et hedersnavn, selv om du ikke kjent, eller, ja, hadde kjent meg da. Jeg kledde deg, og jeg gjorde det ene og det andre. Jeg gjorde Eufrates gå lav, ikke sant? Og alt det, det var jo måten å komme inn på, ved at elva gikk lav. Jeg har gjort jernstengene porøse, sånn at dine soldater skal komme igjennom og sånn. Ja, det var det som skjedde det. Det var derfor de tok byen uten et slag. Det var babylonere som gikk rundt der i 3 dager, uten å vette at byen var erobret. Men du har sett, vi kikker på Tahor nå, ikke sant? Ja, så vi ser da. Tahor nå, vet du, det er... Det jeg kaller det 11. hornet da. Og det er Vatikanet, tror jeg. Men uansett, nok om det, skal vi se, han falt på trynet sitt. Og så skal det på slutten av tid, ikke sant? Så skal det stå opp en mørk prins. Er det stå? Ja. Med, ja, av fryktelig utstråling da, og han skal forstå trolldom, betyr det der dark sentence der, skal, han skal reise seg opp, og hans kraft skal være mektig, men ikke hans egen kraft, nei, for det er Satan, ikke sant, som er baken, som gir denne, og han skal ødelegge underbart, og han skal ha fremgang, da, og øve seg, og han skal ødelegge de mektige og det hellige folk. Og gjennom hans politikk, alle ord, så har gamle King James, oversetteren, valgt policy. Altså, skal hans sak da ha fremgang? Og han skal oppfylle seg selv i sitt hjerte, og ved fred skal han ødelegge mange. Og han skal også stå opp mot prinsen av prinser. Vi vet hvem det er Jesus det. Prinsen av prinser. Her har du Jesus i Gamle Testament. Men han skal bli knust uten hånd. Og så blir jo Daniel la beskjed om at han skal stenge igjen og forseile en visjon. Fordi han er ikke for da, han er for fremtiden, og jeg føler at den tiden er nå så mye sprøtt som jeg finner i skriften om den, så er det helt utrolig. Ja, nå har jeg pratet i 50 minutter, folkens. Nok er nok. Vær klar over, folkens, at vi er i tider som er helt legendariske, de er helt ultraepiske, og det kan hende de prøver seg på en sinnssyke, disse her som har sittet ved makten nå så lenge, og driver jeg bare kastet dem frem og tilbake, hvor både venstre og høyre siden har vært med på det. I USA snakker jeg om noe. For alt som skjer i USA har innvirkning på vår så, skjønner du. Når Hillary og Obama og han Kerry og sånne støtter Islam og Saudi-Arabia, fordi Saudi-Arabia har så mye penger, og de begynner å bøye seg ned til dem og sånn, ja, da er det en maktskift her, folkens. Og da har vi gitt dem for mye. Så... Og hva er det de har gjort 2 ganger før? De kaster alt i Europa ut i krig. Og hva er det vi ser dem gjør? De prøver å lage krig på grensa til Russland. Det vil bety krig i Europa. De prøver seg ned ved, de er bekymret for Kim, ikke sant? De prøver i Midtøsten, i Syria der da. Jeg har akkurat lest dere passasjer. Skjønn hva som skjer, folkens. Vi er i bibelske tider. Og måtte Jesus Kristus, Herren,
Gud være med dere alle deres dager, alle deres dager av deres liv, og måtte hans ansikt skinne på dere og gi dere fred. For dere har ikke noe annet valg, for når dette her først skjer, så ja, da vil dere ha ønsket at dere jaggu hadde bestemt dere før, altså. Og jeg mener, hva dere har å tape? Dere bare innrømmer hans navn, tror deres hjerter, og angrer på det dere, gærne dere har gjort. That's it! Ja, no brainer. Ok, folkens, Jesus Kristus, hellig navn, gå i fred. Vi prates neste gang. Amen.